Hei, jeg heter Stig Morten Skjæran, leder for personlig assistanse og rådgiveravdelingen i Uloba. Nå er det nok noen arbeidsledere ute her som er kanskje litt urolig eller til og med engstelig for om de klarer å skaffe til veie nok assistenter i tilfelle assistentporteføljen sin blir syk, og man ikke kan møte opp på jobb. Det er en bekymring som vi tar på det dypeste alvor. Det inkluderer meg selv som vil slite med å skaffe assistenter, og flere av oss i administrasjon også. Det vi gjør i Uloba er at vi ønsker å ta kontakt med ulike rekrutteringsbyråer, folk som er kjenner arbeidsmarkedet godt i det ganske land, og varsler frem at i Uloba vil det nok være en del arbeidsledere som vil annonsere etter arbeidstakere. Det samme vil vi gjøre med ulike hotellkjeder, flyselskap, ulike bransjeorganisasjoner som representerer de arbeidstakere som er hardest rammet i forhold til permitteringer og sånt. Vi ønsker å varsle om at i Uloba så er det nok en del arbeidsledere som annonserer. De kan se etter de annonsene og søke på jobb. Der er det muligheter for å få i hvert fall midlertidige stillinger utover. Ellers så kommer vi til å kjøre noen kampanjer på sosiale medier. Vi kommer til å henvende oss til NAV for å sluse NAV inn mot annonsene som arbeidslederne våre legger ut der, og det kan nok hende at dere vil se logoen vår på finn.no etter hvert. Vi skal gjøre det vi kan. Vi tar imot tips og råd fra dere også, hvis det er noe som dere tenker vi skulle ha gjort. Har du spørsmål? Er det noe du lurer på i rundt situasjonen, koronasituasjonen? Om det handler om annonsering, eller om det handler om andre ting, ta kontakt med rådgiveren din. Får du tak i vedkommende, kontakt Uloba Support Center. Gå inn på Freedom og se på artiklene våre der. Og stikk også en tur innom Folkehelseinstituttet for å se hvordan situasjonen er i dag. For øvrig så oppfordrer jeg til å ha god håndhygiene, god hostehygiene, og så ønsker jeg dere en fin dag videre.